I Damaskus i Syria sitter den øverste lederen for den palestinske organisasjonen Hamas, Khalid Meshal. Den radikale muslimske organisasjonen har i dag full kontroll på Gaza-stripen. Både USA og EU har stemplet Hamas som terrorister og nekter å ha noen som helst kontakt med organisasjonen. Til tross for dette har norske diplomater jevnlige møter med Hamas, noe som har ført til kraftig kritikk fra USA. Offisielt hevder regjeringen at samtalene med Hamas foregår på embedsmannsnivå. Men på direkte spørsmål fra TV 2 avslører Meshal at han har ført direkte politiske samtaler med den norske utenriksministeren. Har du selv spoken to the foreign minister of Norway, Jonas Gahr Støre? هناك جرت منذ فترة عدة مكالمات هاتفية بيني وبينه وهذا كما قلت لك موضع تقديرنا للقيادة النرويجية وسياستها المختلفة عن السياسة الأوروبية والأمريكية تجاه القضية الفلسطينية بصورة عامة وتجاه حماس بصورة خاصة. So what you want from Norway is political contacts, contacts on a political level? بالتأكيد نريد أن نرتقي بالعلاقة إلى اللقاء مع المسؤولين وإلى اعتراف نرويجي واضح بحماس وبدورها في الساحة الفلسطينية خاصة وأنها فازت في انتخابات عام 2006 كما تعلم. Har du selv hatt samtale med Meshal? Nei. I et intervju med TV 2 i Damaskus så sier Khalid Meshal på tape at han har snakket med deg, hatt samtaler med deg på telefon flere ganger. Kan vi ikke ta opptaket på dette på ny? Bare inngangen, for at ditt forrige spørsmål var litt upresist. Forrige spørsmål om du har snakket med Meshal? Jo, altså jeg oppfatter at du stiller spørsmål om jeg har hatt møte med han. Nei, jeg spør om du har snakket med han. Jo, men kan vi ikke bare ta det på nytt, så kan vi gå rett inn i det. Jeg kan stille spørsmål sånn. Lederen for Hamas, Khalid Meshal, sier i et intervju med TV 2 at han flere ganger har hatt samtale med deg på telefon. Ja, det er riktig at i 2007, da palestinerne forhandlet seg imellom om et felles regjeringsgrunnlag, så hadde jeg et par telefonsamtaler med han, og det var på oppfordring fra den palestinske presidenten Abbas i det forhandlingsløpet som palestinerne da hadde fra et møte i Mekka og fram til de ble enige om en regjeringsplattform. Men har du ikke da hatt politiske kontakter med Hamas? Jo, du kan si at en telefonsamtale i en forhandlingssituasjon hvor det var beskjeder frem og tilbake mellom palestinerne, så hadde vi en politisk kontakt, men vi har ikke hatt politiske kontakter sånn sett med dem siden samlingsregjeringens tid. Det synes jeg er veldig nedslående å høre. Jonas Gahr Støre pleier å i hvert fall like å fremstå som en etterrettelig mann. Han har gang på gang avvist at det skjer. Han har skjøvet embedsverket foran seg. Det viser bare at han ikke har snakket sant. Det synes jeg er svært alvorlig. Det reagerer jeg veldig sterkt på, fordi at vår Midtøsten-politikk har ikke vært å ha direkte politisk kontakt med Hamas. Det er jo totalt uakseptabelt, mener jeg. Hamas er en organisasjon som ønsker å utslette Israel. Det viser jo bare at hvis dette er riktig, så er det veldig alvorlig. For da har regjeringen med Jonas Gahr Støre i spissen ført Stortinget bak lyset. For vi har også reist dette spørsmålet flere ganger.